Velkommen, kjære bror, til mitt gode hjem. I bakgrunnen så ser du jo det flotte fjellet Vesuv og Pompeii i bakgrunnen her. Jeg har spilt kortene riktig, og jeg har fått inn mange gode slektinger til å bo i huset her nede. Så nå er vi virkelig klar for et godt liv med mye penger og mye godhet i byen her. Så det ser bra ut. At det kommer røyk ut av fjellet, det skjer blant annet at det er så ikke så farlig egentlig. Det Vesuv kan ikke gå ut uten, vet du. Altså. Ok. Det var litt sånn creepy. Ja. Velkommen til Pompeii. Velkommen til Pompeii. Det er sånn det ser ut. Det er nøyaktig samme brett som det var før. Til og med dimensjonene er samme. Det eneste forskjellen er at du kan dele den her inn i fire. Så hvis du har den gamle utgaven, så trenger du ikke kjøpe nytt, men mindre du trenger en ny vulkan. Denne gangen er det plastikk, så den vil ikke bli ødelagt med den første. Rekleftet, det er tynt. Og det viser veldig fint her hva som er hva. Men, så kommer oppsettet. Og det er masse her. Alt det her må gjøres med disse kortene her. Før du er klart å spille. Det står fint illustrert her, men det er viktig å ikke hoppe over et punkt, for det kan virkelig ødelegge flyten i spillet, særlig hvis det ikke kommer et sånt kort som dette her, som heter AD79. Det er masse steg å gå gjennom her, men bare følg det, så går det veldig fint. Og det er bare å legge disse kortene her i riktig rekkefølge, i riktig bunker, så er det ingen problem. Og så kan du gå videre og lese reglene etter hvert som de vil dukke opp i spillet. Så du trenger faktisk ikke å forberede spillet før du har begynt dette her, for det kommer nye regler underveis siden spillet er todelt. Altså, det du vil gjøre i byen din, det er å få folkene dine inn i husene her. Jo flere folk du har inne, jo større sjanse er det for å få dem ut igjen senere, så det er viktig å få inn mange som mulig. Vi setter inn en mann der, sånn, ved å spille et kort som sier at jeg lov til det. Så du spiller alltid kort hver gang du. Etter disse her, for eksempel dette, 8-kortet. Da kan jeg sette en mann i 8-bygningen, en av de to delene, og så ser du her på hvordan det ligger an. Så jeg kan legge den der eller der. Sånn. Så hvis jeg setter inn en sånn svarten der, så kan jeg sette inn en slektning et annet sted på brettet. Eller som for eksempel der, i nøytralbygning. Og så holder du på, setter ut nye folk og nye slektninger. Det er ikke lov. Ja, nå bare setter jeg opp her. Og så prøver du å få så mange som mulig før vulkanen går aktiv. Etter hvert som man spiller kort, så vil du etter hvert komme ut med kortet her som heter Omen. Dette her sier da at det er et dårlig tegn på at vulkanen kan komme ut, så røyk ser du, men det er ikke så farlig likevel. Hvis du får et omenkort, så kan du ta en av motspilleren sin brikke, sånn, svart, og legge opp vulkanen. Halle, da er den ut av spill. Og sånn gjør du hver gang det kommer et omenkort, legger en motspilleren sin brikke opp i vulkanen. Da det er jo bare kjempemoro. Og så kommer vulkanen, vet du, og ødelegger alt. Nå har alle fått sin siste sjanse til å sette ut folk, så nå er det på tide å stikke av. For nå er det plutselig lava fra den vulkanen her. Lava er ikke bra, så hva gjør man da? Jo, man stikker av. Så nå går spillet over til noe helt annet. I stedet for å sette ut brikker ut på brettet, så skal det ut fast brettet. Denne posen her, trekker jeg opp i den hånda uten å se, og legger en lavbrikke. Her ser du en lavbrikke med symbolet der, sånn. Og så legger vi ut brikker, 6 stykk, og så er spillet i gang for ordentlig. Så der, vet du, da trekker jeg en til gullmynt. Og da må det legges inn til eksisterende gullmynt. Hvis jeg ser, gullmynten har det startpunktet der. Så hvis jeg er gul spiller når jeg trekker den, så er det veldig fristende å legge den der. Og bare fjerne alle de brikkene, ikke sant? Ja, men hvis jeg er rød eller svart spiller, så er ikke det så fristende. Så da vil jeg kanskje prøve å unngå det. Men, jeg var gul, sier vi. Så gjør vi sånn. Så er alle disse oppe i vulkanen. Kjempemoro. Da er 3 brikker ute. Nå trenger vi bare 3 til, og så er vi i gang. Sånn, nå er vi i gang med andre delen av spillet. Alle kortene er ikke i bruk lenger, de var fra forrige spill. Og nå kommer det gøy her. Gullens tur, han trekker en brikke. Ok, den må legges her, sånn. Og nå kan gul flytte sine brikker hvis han vil. Han er ikke nødt. Så denne brikken her, da ser vi på antall figurer inne i samme firkant. 1, 2, 3. Den kan flytte 3 hakk. Så 1, 2, 3. Sånn. Da kommer den dit, og så kan vi flytte en brikke til. Skal vi se. Den ser litt skummel ut da, så går 1. Du kan kun flytte like langt som det er antall brikker i firkanten du starter fra. Så den kan flytte 2, alle kan flytte 2 her nå. Så hvis det ser sånn ut da, i en rute,
så kan en av disse her flytte 5. Men det er spørsmålet, hvem går først? Hvis denne går ut, 1, 2, 3, 4, 5, ut av byen med trygghet, så kan alle andre som er igjen bare flytte 4. Men, de går videre nå til rød spiller, trekker en brikke. Oi, det er en bonusbrikke, trekker 2 til. Skal vi se. Det var en sånn en, da. Får vi se hva vi får. Og vi får en til sånn en. Ja, det var rød spiller, han er ikke interessert i å ødelegge seg selv, så han går dit. Nå kan han gå 1, 2, det er trygghet med den. Og 1, 2, det er trygghet med den. Nå er han 2 ute. Svart spiller. Sånn går egentlig spillet. Helt til alle er ute, eller en joker. Veldig bra. Kan vi ta en til. Se, det var svart spiller. Da legger han der, selvfølgelig. Sånn. Nei, de går i vulkanen. Sånn. Og så kan svart spiller flytte på seg. Så 1, 2, og 1, 2. Når alle brikkene enten har kommet ut av byen og i trygghet, eller opp i vulkanen, så er spillet ferdig. Eller hvis siste brikket trekkes av posen. Hvis, da teller du bare antall brikker du har reddet, sånn som dette her. Og så hvis det er likt med noen, så ser jeg bare oppi her i vulkanen. Den som har flest oppe i vulkanen, han taper en tiebreaker. Og her, det her har du ikke hørt å se på underveis, så det er veldig spennende å se hva som er oppi der. Et veldig gøy spill, handler veldig mye om å ødelegge for andre, og få ut sine egne først. Så anbefales veldig gitt. Så selv om spillet ikke er så veldig positiv fremtid, så betyr ikke det at den byen bak meg skal få en særlig negativ fremtid. Klaus-Jørgen Vreder har lagt det spillet her. Hvem er spillet for? Ja, du kjenner det sikkert veldig godt at dette er et spill for de som liker å bli litt backstabba og elsker å plage andre spillere. Og det, når det er din tur og du trekker et sånt her i kort som sier, ja, jeg husker ikke navnet på det, så kan du velge motspiller til en brikke og legge vulkanen. Da er den vekke. Den fungerer som tiebreaker, men det er også en færre familiemedlem i byen som skal ut av byen. Det er litt fint. Omen heter det. Og senere i spillet, når du skal velge ut disse lavbrikene, så velger du selvfølgelig sånn at du ødelegger mest for fiendene dine, og best for deg selv, men hva er egentlig best? For det skal en hel runde rundt bordet følge din tur igjen, og da det kanskje kommer flere brikker. Særlig så er det en sånn mini-utvidelse som gjør at du kan trekke 2 brikker på en runde. Så det er forsiktig, og hvis du plager andre, så vil de garantert plage deg tilbake igjen senere å spille. Hvis ikke du liker sånne spill, som du er en masse plagefaktor i, så er det ikke det noe for deg. Dette er høy plagefaktor. Det er kjempegøy å plukke opp brikker og legge i vulkanen når du kan leve i trynet, men du kan få tilbake igjen med samme mynt, men det er bare kjempemoro. Hvis ikke du liker sånt, så bør du kanskje styre denne spillet her, for dette spillet handler om å plage andre og komme seg best ut av deg selv. Selvfølgelig. Altid best selv. Så Pompeii er et fint spill. Det er på en måte todelt. Du har en del hvor du skal sette ut familiemedlemmerne og få setninger, og så en annen del hvor du skal rømme ut av byen. Så første delen er en slags oppsett til andre delen av spillet som et helt annet spill, egentlig. Så det er på en måte to spill i et som funker veldig, veldig fint sammen. Det temaet her passer veldig godt i forhold til hva du skal gjøre i spillet. Pompeii, det er en fin anbefaling hvis du liker sånn type spill. Ikke så fin anbefaling hvis du ikke liker sånn spill. Det er så enkelt som det. Hvis du liker det, så skaff det takk. Det har nettopp kommet tilbake i reprinten også, så nå begynner det å bli tilgjengelig igjen i butikkene. Det er en veldig god nyhet for det spillet her. Det har vært ute ganske lenge, ute av print. Men nå kan du altså få tak i det. Så da er det voldsomt bevisning her, da. Jeg løper.